proffskeeper Rune Almenning Jarstein. Rune Almenning Jarstein er Norges beste målvakt. Klopp igjen! Og en fotballspiller med temperament. Hvis du viser deg, blir bra. For sine utbrudd på dagens vikingtrening er ikke første for 28-åringen. Og skal vi tro vikingtrener selv, Jon Evrett, er dette grunnen til at Jarstein er nummer én? Han blir veldig sur når han ikke vinner. Det er bra. Det er en bra egenskap. Så lenge det holder seg til verbale saker eller eventuelt kaster en vannflaske, da tror jeg at det er det som har gjort Rune til Norges nummer én. Jeg blir jo litt glad, jeg må jo innom det. Og jeg kjenner Rune Almenning Jarstein veldig godt. Og at han har hatt et, skal vi si, et sinneproblem i starten for en del år tilbake, det er det ingen tvil om. Men det har han gjort noe med, han har jobbet med det selv. Og så skal vi huske på en ting. Han som sto på, to meter ifra han, Rune, det var jo han Trond Olsen. Og han er jo en klægryte av og til. Han er jo en ordentlig finnmarking som virkelig kan irritere seg på en gråstein. Og det skal jo også si at Trond Olsen var jo ute i går kveld og beklaget at det var hans skyld og at det var han som har startet det her. Daniel Bråten